er vi altså kommet til siste låt. Ja. Og vi har tenkt at vi vil ha dere med på å synge, men vi har ikke delt ut noe ark og sånt, men vi regner med dere kan igjen, for vi har nemlig hørt noen som en sang som Sandfugl som sang om at dere ønsker dere nordlandsnetter her for et par uker siden. Og den har hun Mia lært seg. Ja. Ja, så vi skal synge den, og vil gjerne ha dere med. Og med den så vil vi ønske dere en riktig god sommer, og takke for at vi fikk komme og ha konsert for dere. Det er veldig bra. Jeg har 5 mark, vet du, noen som vil ha. Hvem som er spesielt med å synge her? Der, og så kan du... Tone fra havet.